Né? Devo. Så det går nå for seg noen gang, da. Men vi er takknemlige for anledningen her i kveld. Vi står jo på farten og skal reise til Afrika i morgen tidlig. Så om jeg går og legger meg i natt, det vet jeg ikke. Men vi får da jo tid til å sove på flyet, da, for det er jo i hvert fall 12 timers flyreise. Så da er det jo mulighet til å roe litt allikevel. Det er litt trist hvis en skulle sovne av, og så plutselig så skulle han ha vært i Amsterdam og så legge han og søv. Det blir ikke helt bra. Men vi har faktisk, vi skal reise til Johannesburg i morgen. Og så skal vi til Zimbabwe i overmorgen. Og så, det er jo bare fordi at porten til Johannesburg var litt rimeligere enn andre plasser. Så derfor valgte vi det, og så skal vi til Malawi, og så skal vi tilbake til Zimbabwe. Skal vi til Botswana, til Zambia, vi skal opp til Kongo, og så skal vi til Uganda, og så skal vi ned til Sør-Afrika. Og om det blir reiseruta sånn slavisk, det vet vi ikke. Men det er i hvert fall det som ligger i planen, i skissen. Og så får vi jo bare se hva Herren leder til. Vi er i hvert fall takknemlige for å ha denne muligheten. Og alle disse vennene som roper efter, kom over og hjelp oss. Det var jo, de ropte sånn i Makedonia. Og sånn kan de rope litt på forskjellige steder på kloden. Og vi er takknemlige for å være en liten brikke i et enormt stort spill. Prise Gud. Skal vi åpne vår bibel igjen, og vi skal faktisk slå opp igjen i profeten Esekiel. Og vi skal i det 33. kapittel. Det som har vært logikken i vår forkynnelse i den siste perioden, har jo da vært et emne som vi har kalt «Skulle vel jeg», og det er Gud som sier det, «Skulle vel jeg ha behag i den ugudeliges død?» Så det er liksom logikken. Og så når vi da tar for oss dette, så ser vi foran oss en gruppe mennesker. Først så ser vi enkeltindividet, hvorledes det stiller seg overfor Gud. For Herren sier det, hvis det er en rettferdig mann lever rettferdig, så skal han jo da også få lønn for sin rettferdighet. Men dersom en rettferdig mann vender seg om og gjør ugudelige ting, da skal ikke hans rettferdighet kommes i hu. Men da blir det ugudelige som blir stående som en sånn fasit på personen. Og så snur, i det 18. kapittel, så snur Herren på de forskjellige. Han tar liksom skiva og setter opp av i forskjellige motforestillinger for å vise hvordan han gir et tilbud til mennesket. For det er jo klart når han sier at den rettferdige, dersom han vender seg til ugudelighet, da vil ikke hans rettferdighet bli ihukommet. Da er det jo ikke at Herren ønsker at menneskets rettferdighet skal slettes. For dette er jo en advarsel. Dette er et forvarsel til mennesket før det griper anledningen. Det er mange, vet du, som får valg, og så sier du ja, hva velger du nå? Og så begynner tankene å gå 100 000 tanker i sekundet. Og så velger du for og mot, og alle de sidevinklingene, inntil at du da til slutt kommer. Og da var det, om du kunne huske Herrens ord, når han sier, dersom du, da. Og da plutselig så kommer du, oi, her sier Herren, jeg må holde meg gudfryktig. Og da vil jeg ikke gå den ugudeliges vei. For jeg ønsker ikke å avslutte dette livet, eller denne fasen, som en utro tjener, eller ugudelig tjener, eller en vantro.
Ja, jeg ønsker å avslutte som troende. Og vi har det sterke vitnesbyrdet i Hebreerbrevet kapittel 11. Der er det jo mange seiersrapporter. Abraham, Moses, Noah og alle disse her, de fikk dem ved tro, så fullendte dem en vidunderlig vei. Men så står det i avslutningen av kapitlet at andre mennesker fikk ikke den utfrielse som vanligvis er tenkt for folk. For som troende mennesker så har vi nesten som en sånn fellesnevner at herre avsluttes med seier. Ja, det går gjennom til seier hele tiden. Det er liksom den normen. Men så viser det seg at noen mennesker, de går ikke av med den veldige seieren. De ender opp med å bli tatt av dage. Tenk på gjennom middelalderen og den tidligere kristendom, så ble jo folket brent på bålet. Det er jo ikke akkurat snakk om utfrielse da. De gikk jo i vei. Ja. Og mange episoder da kommer frem på den måten at den glamour-tilværelsen med at den troende alltid går av med seieren, det er ikke alltid en sånn fysisk seier. Den troende, hvis den holder seg troende til Gud, så vil den alltid gå av med seieren. Men det kan ende med en naturlig død. Og det ser jo folk på som et tap, at ja, da ble det jo ikke seier. Men tenk det, Jesus gjorde, han tok den største seieren hjem, da han oppgav ånden. Han døde på korset, da trodde Satan, nå har han. Og så viste det seg det, at når han utåndet, da gikk det opp for Satan. Han har gjort den groveste feilen av alle. Han hadde tatt mesteren, ja, og sørget for å tape slaget. Satan tapte slaget, og det skulle jo de troende vite. Men Satan har fortsatt den der bøvirksomheten. Han er skremselet, fuglskremselet, foran alle troende mennesker. Og han prøver å overvise folk om at han har all makt. Og dermed så må de vokte dere. Men derfor så kommer da den advarselen her. Og da er det i det 18. kapittel individets advarsel mot å gjøre ugudelighet. Ja. Og alle disse variantene, men det har vi jo vært inne på. Og så gikk vi gledig over i det 33. kapittel. Og da tar Herren for seg den som blir utvalgt til å advare. Ja, det er den biten. Og det der, egentlig, så det der jeg dveler og tenker mye på. Fordi at, som jeg sa i formiddag, mange mennesker, de forsøker å tjene Gud ut ifra skyldfølelse. Ja, altså, de tjener Gud av redsel. Ja, hvis de ikke tjener Gud, hvordan skal det gå med meg da? Og så er det alltid den negative ånd, som egentlig er pufferen, det er den som prøver å støte deg fremover. Ja, jeg må opp om morgenen, for ellers er jeg en dårlig kristen, ikke sant? Eller, nå må jeg vitne til minst to personer om dagen, ellers så står det dårlig til med frelsen. Og på denne måten så presser mennesket seg fram til såkalte seire, som egentlig ikke behøver å være en seier. Men det er et utslag av frykt og engstelse. Og det kan være utslag av frykt eller press fra andre mennesker, som søker å få deg som en slave under deres påstander, ville tanker og så videre. Og vi har mange eksempler på at mennesker har manipulert og kjørt andre mennesker i senk med sin logikk om hvordan Guds ord og Guds vei skal drives frem. Vi har jo de crazy greiene, sånn som han Jim Jones, borte i Amerika, og som reiste ned i Latinamerika, og liksom skulle være en guru for folket. Og så endte det med at han tok selvmord, og ba alle sammen om å ta gift, og der lå det over 1000 mennesker døde, efter at de hadde forsøkt å skulle gjøre Gud en tjeneste. Og så mislyktes det, fordi de hadde laget seg sin egen fantasiverden rundt det. Og mange mennesker
innen såkalte troende rekker, har fortvilt og faktisk gitt opp veien på grunn av at de har blitt presset av andre mennesker på nivåer, så de ikke er i stand til å gå videre. Og så har vi et evangelium som egentlig handler om nåde. Det handler om glede. Når du kommer til Jesus, så kommer han og så tar han fra deg frykten, engstelsen. Han leder deg inn i et samfunn hvor han skal være din venn. Ja. Og så bygger han. Og i det naturlige liv, når vi får små barn, så gir vi ikke dem vanskelige, umulige oppgaver. Vi gir dem oppgaver etter evnene som de har. Sånn? Og kanskje så skal de bare bære en kopp bort og sette på bordet, og hvis de ikke knuser koppen, så sa du flink gutt, flink jente. Og så sprenger de tilbake og henter neste kopp. Og du tar dem, du setter i 12 middagstallerkener opp i fanget på dem for at de skal bære det bort til bordet. For da vet de at det ender med knas. Ja. Og når menneskene kan behandle med såpass stor visdom de naturlige ting, så skal vi huske på at Gud, han behandler i alle fall sine barn med viselighet. Han gir oss aldri mer vanskeligheter enn det vi skal tåle og makte og bære. Og det sier skriften. Eder har ingen prøvelser møtt som de ikke skal kunne klare å mestre. Ja. Fordi at Gud vil gjøre både prøvelsen og utgangen av den, sånn at dere skal tåle den. Ja. Og da, hvis menneskene da kommer til sånne kolossale prøvelser, så de gir opp, da er det egentlig et godt tegn på at mennesker har ført seg selv inn i den gata der. Vi har laget en monsterfigur og et sånt kjempeoppdrag som egentlig var dødfødt i utgangspunktet. Og så sier hun, Gud, nå må du hjelpe meg. Men så er det egentlig, du må hjelpe meg til å gjøre det jeg har funnet på. Men i stedet så er det da at Gud, han finner på. Og han vet hvor vi er bygget. Han vet hva vi tåler. Og så legger han oppgaver pent og pyntelig i oss. Altså alle oppgaver er jo egentlig i utgangspunktet kanskje litt vanskelig. Så hvis du drar til en eksamen, og du skal ta eksamen i et fag, så har du sikkert noen sommerfugler i maven. At hvordan er det her, hvordan er oppgaven? Vil jeg være i stand til å svare? Og så det er ikke før at du får oppgaven i ansiktet, og du leser igjennom, og så, oi, jaha, herre har jeg jo lest. Og da er det begynnet å velge å vrake utifra det som du har satt deg inn i. Ja. Og Herren, han ber oss om å sette oss inn i sitt ord. Han ber oss om å sette oss inn i vår samtid, altså lær å forstå, skjønn den tiden du lever i, og forstå det budskapet som Herren sender for tiden. Ja. Jesus sa det til fariserene, dere stikker fingeren opp i lufta, og så kjenner de på draget, og så sier den, det er østavind, da, nå blir det regn, eller hva enn det måtte være, da, som det vinen tilsa. Ja. Og så sier han det, dere dåraktige mennesker, vær og sånt kan det tyde, og vi vet jo det at vi er jo egentlig dårlige værtydere, og været er jo noe av det verste som du kan treffe på. Det er sikkert 50% sjans for at du ikke treffer rett. Men det er en annen sak. Men altså, i den kampen der, så sier Jesus samtidig, hvorfor kan dere ikke tyde denne tid? Ja. For det gikk Jesus iblant dem. Og profetordet hadde nå i flere hundre år fortalt om en messias som skulle komme. Og denne messiasen, han skulle kunne gjøre sånn og sånn og sånn og sånn. Og så la profetordet frem spesielle ting som Jesus egentlig ble kjent for. Men det var akkurat som folket sa, det er for godt å være sant. Det her kan det bare ikke være. Kan ikke være han. Og så drev de Jesus frem om seg med tvil, inntil at de hadde tatt livet av han. Så det er måten folk lærer seg å kjenne tiden og kjenne sitt budskap på. Men så var det en liten flokk som stod og dinglet med fotene med Jordanelven og så en kom
en komme, hvor Johannes sa, se der, Guds lam som bærer all verdens synd. Og de var interessert i ordet. De festet seg ved profetordet og løftene. Så oppi alle generasjoner som finnes, så er det alltid et eller annet lite og ganske ubetydelig folk som lengter efter det virkelige. Og når at det virkelige kommer, så har de evnen ved Guds nåde til å trekke det til seg. Og de skal ikke gå rundt og være overnervøs og redd for at de ikke gjør tingene rett. Og det er den biten der jeg ser på, og som jeg føler er så viktig. Frykt og engstelse og skyldfølelse, det er en uting. Og det skulle ikke behøve å finnes i Kristi legeme. Og vi som mennesker og brødre og søstre i Herren, vi skulle ikke gå rundt og lage et frykt og et skrekkscenario for andre. Og gjøre veien tyngre og vanskeligere. Vi er faktisk ikke kalt til det. Om det blir noe låt i det, blir det likere? Ok? Ja, greit. Ja da. Det var tider da vi hadde en liten walkman på brøstlomma og måtte passe på alt selv. Nå høres det jo greit, ja. Ok, så i dette 33. kapittel, så ser vi på tjeneren, han altså som har kontakt med Gud. Og når vi leser om mennesker i Bibelen som har kontakt med Gud, så har vi jo alle disse gamle patriarkene som hadde kontakt med en. Og når jeg leser for eksempel om Abraham, eller jeg leser om de andre, så leser ikke jeg om folk som prøver på grunn av frykt og engstelse for Guds straffedom, så skal de prøve å være lys og salt. Men de rett og slett, de sørget for å ha kontakt med Herren. Og så var det kontakten med Herren og måten Herren åpenbart seg for dem på, som gjorde at andre mennesker leste kartet av det de gjorde. For eksempel, Abraham, han var jo en fremling. Han var en utlending. Reiste rundt om i løfteslandet som han ikke skulle ta i eie på lenge enda. Ja. Og det samme gjorde Isak. Og når at han hadde omgang, samkvem med naboene, så forsto naboene at herre var en merkelig mann. Han tjente Gud på en spesiell måte. Og de hadde egentlig ikke veldig mye imot Abraham, annet enn at han var bestandig rettferdig. Det var ingen politiske avgjørelser. Så de kunne regne med at det Abraham sa, det holdt den. Sånn var det med Isak også. Og Isak han var såpass fredsommelig, at hver gang naboene kom for oss å gjøre krav, så trakk han seg stille tilbake. Han gjorde ikke krav på brønner, og på de rettighetene som han hadde. Han så opp til Herren, og så sa han, Herre, du tar deg av dem, du. Ja. Og så dro han seg tilbake.
Og så lette han etter nye marker, nye plasser hvor han kunne grave efter vann. Ja. Og hver gang han grevde etter vann og fant noe, så ville naboen ha det bestandig. Ja. Men så kom han til slutt til en plass som han da fikk fred. Dette stredes de ikke om. Ja. Så den troende, i sin rettferdighet, han behøver ikke å legge ned så enorme store krav. Fordi at Herren, han ser det livet du lever, og den måten som de håndterer deg på, og så sørger han for å velsigne deg likevel. Ja. Vet du, vi kan gå rundt og snakke om naboer og andre mennesker og sånt, og at de er håpløse, og det er forferdelig å bo oppi der, og så handleren da, og så videre. Så holder vi på med en dialog som gjør at vi faktisk ikke er noe bedre selv. Og så, når da tida kommer at Herren skal gjøre noe for oss, så kan han ikke gjøre det, fordi at vi er jo ikke noe likere. Ja. Og derfor kommer han med disse advarslene her. Lev redelig. Ikke ta ågerpris. Lev enkelt og rettferdig for Gud. Og så la han frem forskjellige ting som du leser om i det 18. kapittelet. Vi skal ikke ta opp dette kjedsommelighet. Men så sier han da fra vers 7 at nå skal du vite, du menneskesønn, til vekter har jeg satt deg for Israels hus. Ja. Og når du hører et ord av min munn, da skal du advare dem fra meg. Og når jeg sier til den ugudelige, du skal visselig dø. Ja. Og du ikke taler og advarer den ugudelige for hans ferd, da skal han, den ugudelige, dø for sin misgjernings skyld, men hans blod vil jeg kreve av din hånd. Ja. Og jeg kommer ikke over din kløfta her. Det er akkurat som en sånn høydedrag det her, som jeg stanser opp ved hele tiden. For dette her, det er faktisk veldig viktig. Og når at Bibelen snakker om å kreve hans blod av din hånd, eller når du er lydig, så har du spart ditt liv, og så står det hans blod komme over hans eget hode, ja, hvis den ikke tar advarselen. Så du har mange forskjellige sekvenser hvor Gud advarer, og så legger en advarselen på en tjener, for det du blir noen ganger, så blir du en varsler, en vekter, en tjener som skal advare. Ja. Men som jeg sa i formiddag, du skal ikke gå rundt og være, jeg må si, en advarende person i alt det du foretar deg. Altså, du advarer når Herren kommer med sin ånd og legger det på deg. For husk det, du kommer aldri egentlig til enighet med den ugudelige. Og hvis du skulle skille deg fra den ugudelige, og da snakker jeg ikke om ekteskap, men jeg snakker om det vanlige samfunnet vi lever i, så måtte du faktisk flytte ut av denne verden. Og det har ikke Herren sagt. Han ber deg ikke om å flytte ut av verden, men han ber deg om at du ikke tar etter verdens gjerninger, holdninger og handlinger. Ja. Hold deg bort ifra det verden gjør. Men du må jo nødt til å vandre midt iblant dem. For ellers så må du jo flytte ut. Så den saken er enkel. Men så sier han da, for mange ganger, jeg er sikker på det, mange ganger i livet ditt, så ser du mennesker som gjør ting som ikke er riktig. Og da kan du plutselig, da kan du gå og ta pekefingeren og si, du, dere du gjør noe, det er ikke rett altså. Ja. Og så ender det med at det blir slåsskamp. Fordi det du gjør, ja, du har funnet deg et bibelsted. Og nå skal du korrigere folk. Ja. Men hvis at du ikke er sendt av Gud til å gjøre det, for det er det som er logikken hos mange mennesker. Du skjønner, når vi er rettferdige, da er vi sendt av Gud til å gjøre. Da skal vi advare. Ja. Og da kommer den historien som er nevnt noen ganger i livet.
om da jeg dro ned på Jehovas vitnes konferanse i Trondheim. Ja. Ugreis er vi satt og kjørte bil, og så plutselig så kommer ånden, og så sier han høyt og tydelig til meg. Jeg hører det. Ørene mine fanger opp. Når du kommer til det lyskrysset, eller ikke lyskrysset, men til det krysset, ta til venstre. Og med en gang så begynner tankene mine å gå. Og jeg tenker med meg selv, ja, men cirka 1000 tanker i sekundet. Hva er det på venstresiden nedom da? Jo, der er Nidarholm. Der er det stevne i Jehovas vidne. Og så sa jeg, dit vil jeg nå i hvert fall ikke. Altså, der har jeg jo ikke noe å gjøre. For jeg følte meg ikke kallet til å dra ned på Jehovas vidnemøte. For vi hadde vært på et sykehus og bedt for noen. Og så skulle vi kjøre hjem til Kirkegata. Men jo nærmere kom krysset, til sterkere kom ånden og talte. Ta til venstre, ta til venstre. Og når jeg var kommet til krysset, så kom det. Vil du eller vil du ikke? Og da skjønte jeg det var bare en ting å gjøre, å ta til venstre. Og kjøre nedover. Og det var jo selvfølgelig ikke noen annen plass som det ledet til. Enn til den, det var jo en blindvei. Den enda nede i Nidarholm, og det tror jeg gjør det en dag i dag. Det er ikke noe videre. Nidarholm er siste skanse på den veien der. Og jeg overgreis, hun synes det var litt rart, for hun hadde ikke hørt røsten, hun. Men det var ikke hennes oppgave heller. Så hun satt i bilen, og så sa hun, du må bare sitte her, og så åpnet jeg døra, og så plutselig så hører jeg et skrik. Lammets blod! Lammets blod! Det var så høyt og så skrellende. Og da ble jeg rystet selv. I alle dager nedi her så roper de på lammets blod. Ja. Og da var det en pinsevenn som hadde rest ned til Nidarholm, for han skulle korrigere Jehovas vitne. Sånn at de fikk litt mer lys i Bibelen. Ja. Det var logikken hans. Ja. Men når han begynte å diskutere med dem, så hadde de så mye i Bibelen. Og så var det så mange hoder som kakket seg i lag. Så mannen, han mistet evnen til å forsvare seg. Han som skulle ned og ta Jehovas vitnes logikk, han ble faktisk et offer for den samme logikken. Og alle krever å lese og forstå Guds ord, Bibelen. Ja. Og til slutt så ble han så rystet at han mistet besinnelsen. Men heldigvis da, midt oppi alt så begynte han å rope på lammets blod. Og det måtte jo høres merkelig ut. Og vet du, disse karene som sto rundt den, de lo, de skratta. Liksom, for nå hadde de en. Og så kom jeg, lille jeg, da, vet du, bort og stilte meg i utkanten der også, for å få tak i hva er det som foregår. Og jeg var jo egentlig litt sånn rystet i mitt fundament. For jeg hadde hørt en røst som sa, nå skal du ta til venstre. Og da skjønte jeg jo, et eller annet er det som skal skje der. For du må faktisk være kallet når du går inn i oppgaven. Hvordan skal du forkynne hvis du ikke er utsendt? Du må være utsendt. Ja. Og jeg står der og så hører på det som foregår. Og så plutselig så kikker han seg for febrilsk. Og så ser han meg. Og så husker han meg, for jeg hadde også gått i Betel i Trondheim. Og så sier han, broder, ikke sant? Det er lammets blod, sa han. Og han ropte ut, vet du. Og alle snudde seg og kikket på meg. Og jeg sto der, vet du. Jeg hadde ikke fått et ord, hadde ikke fått noen ting enda. Jeg sto bare der og ventet. Og de lurte jo på, jeg svarte jo ikke heller, jeg lot som jeg ikke kjente nesten. Ja, akkurat da. Ja, for jeg kom ikke der for gammelt vennskaps skyld. Jeg kom dit fordi at det var en oppgave, noe som skulle gjøres. Og da må du være pinlig nøyaktig på det du skal gjøre. I hvert fall når Herren taler. Og så snudde de seg til henne igjen, og så begynte de å peppre henne ned med forskjellige skriftsteder om Jehova. Og det er jo ikke noe galt med navnet Jehova. Det var bare det at navnet Jesus skulle viskes bort. Det skulle ikke være noe spesielt med Jesus. Det var Jehova. Og så bruker denne lederen et sitat som gjør at Johannes
Evangelium kapittel 10, vers 1, dropper rett ned i hjertet mitt. For der står det at Jesus sa, «Jeg er døren, inngangen til forefolden. Og hver den som stiger over annensteds enn gjennom døren, han er en tyv og en røver.» Ja. Og vet du, i det samme øyeblikket så tok Herren og så skøven hele greia til side. Så det ble en liten sti, så du skulle ha vært der. Det er så underfullt å se det Herren jobbe. Ja. Du behøvde ikke å si «pass dere». Nei da, det ble en naturlig sti rett inn til han hovedtaleren. Og så sier jeg til ham, men du vet jo at det står i Bibelen. Jesus sier «jeg er døren». Ja. Inngangen til forefolden. Og den som prøver å stige over annen stan, han er en tyv og en røver. Og vet du, det gjorde at hele bobla sprakk. Alle begynte å se på klokka, og han møtelederen der, han kikket på klokka, og nå var tida gått. Og nå, klokka sa han, vi må tilbake. Og de løste opp gruppa i et nu, og stakk inn igjen i Nidarøhallen, for å fortsette konferansen. Og tilbake så sto jeg med et skjelvende Aspeløv, gråtkvalt, og helt oppgitt. Og så sier jeg til henne, kjære broder, sier jeg, hva gjør du her? Hva gjør du her nede? Ja. Og så sier jeg, jeg skulle bare ned til Jehovas vind, jeg skulle korrigere dem, jeg skulle liksom, skulle redde dem. Ja, i stedet så ble den redde dem. Ja, det ble en annen logikk. Ja. Altså, prøv å lese Esekiel kapittel 33. Hvis du nå da var en varselspire, du var en Herrens tjener, jeg sender deg. Hva sa Gud til Esaias? Han sa, jeg sender deg til et folk som er tunghørt, som ikke hører. Ja. De hører, ja, og de hører, men de gjør ikke. Så derfor, når jeg sender deg, så kan du ikke bli hysterisk. Og så sier de, vil jo ikke høre. Du har jo allerede fått beskjed. Den oppgaven du har, du må fjerne egeninteressen. Og så må du få Guds interesse inn i livet. At du gjør hans gjerning. Altså, det er ikke din gjerning, det er hans. Derfor, når Herren tar og sender en tjener og setter han til vekter, da får han også budskap. Da får han beskjed om hvor han skal gå, og hva han skal gjøre. For det står, når Jesus sa det, vær ikke bekymret om de drar deg frem for retten og for dommene. For gjør de det, i samme stund skal det bli gitt deg det du skal si. Den hellige ånd skal komme til deg i samme stund. Men vet du, du kan ikke lage din egen kampanje. Og så si, ja, jeg føler jeg skal gjøre sånn. Så nå, Herre, nå må du komme og hjelpe meg. Det er ikke sånn det foregår. Det er han som kommer til deg og sender deg. Ja. Du er hans lille hjelper. Og så sier han det, når du nå går, så skal jeg inspirere deg, og så skal jeg tale til deg og tale gjennom deg. Så bekymre deg ikke for hva du skal si, for det skal bli gitt deg. Men da må du også være sendt. Det er det som er logikken. Og når du er sendt, da går du ikke rundt og føler skyldfølelse. At jeg er så redd for at jeg ikke gjør nok for Gud, eller noe sånt. Du er jo faktisk sendt, Amen. Du gjør jo det han ber deg om. Det skulle jo sprudle ut av deg. Du skulle være den tjener som sa, takk og lov, Herre, du har talt. Nå kan jeg gå ned og fortelle folket hva du har sagt. Og vil de tro meg, så har vi reddet dem. Men vil de ikke tro meg? Ja, så får deres blod komme over deres eget hode. Men jeg skal i alle fall gjøre jobben min. Fullfør det som du har bedt meg om å gjøre. Ja. Og hvis det tar mitt liv, hvis det blir min død, ja vel, da går jeg inn i herligheten. For det sa også Jesus når du leser siste del av Hebreerbrevet. De ble gjennomstunget. De ble gjennomsaget. De ble hudflettet.
Livet deres var ikke til å redde. De stakk dem ihjel. Profeter sto og talte foran Herrens alter, og de stakk dem ihjel med kniv, for de ville ikke høre hva de sa. Ja. Zakarias, som Jesus sa, som dere drepte mellom forgården og alteret. Ja. Han sto og profeterte i Herrens navn, og dere hatet han, så dere stakk han ihjel. Ja. Og det rettferdige blod skal komme over deres liv, sa han. Og så kommer vi til rettferdiges blod. Blod kommer over. Du vet, det høres jo veldig kolossalt ut. Hvis Herren sa til deg, nå skal du gå til den personen og si, i kveld skal du dra til venstre når du går ut av krysset her. Du må ikke gå til høyre. Ikke sant? Ja. Men personen lar seg ikke advare, så går han til høyre, og så blir han hjertkjørt av en buss. Ja, ja, det er et tankespill, ikke sant? Ja. Vel, du har nå gjort jobben din, du har fortalt. Men hvis du ikke sa det, da kom skyld over deg. Og la oss nå da si, nå har du vært en frelst person. Du har tjent Gud i 30-40 år. Og så kommer det en, og du får en sånn klar melding. Du skal advare denne personen, men på en eller annen måte så får du deg ikke til å si det. Og så kommer det. Da skal hans blod komme over ditt hode. Hvordan skal du tolke, hvordan skal du forstå en sånn logikk, en sånn tankegang? Hva er hans blod? Eller ditt blod? Hva står selve uttrykket for? Du vet, du kan slå opp i dictionaries, i leksikon, og lese massevis av fantastiske utleggelser. Men du skal huske på, når Herren sender deg en advarsel, eller skal vi si, når Herren salver deg, for det er jo det han gjør, han salver deg til å si noe. Noen gang kan det være noe negativt. Ikke gjør det. Andre ganger så kan det være positivt. Gjør det. Altså, Herren salver deg. Han setter deg i stand til å forstå noe som du skal og bør vite. Og vet du, Herrens tjenere har egentlig slåsset med disse tankene gjennom hele Bibelen. Og derfor vi nevnte Moses, som slo to ganger på klippen. Ja. Og så sier Herren til slutt, du får ikke bli med lenger, for du var ikke lydig. Den salvelsen som jeg brukte over deg til å gjøre det, du skulle gjøre, det gjorde du ikke. Du feilet målet, og derfor kan du ikke bli med lenger. Men det betyr jo ikke at Moses gikk fortapt. Ingen kan jo vel påstå at en mann som slår to ganger på klippen, nå skal gå til helvete. Fordi at han ved et mistak slo i stedet for å tale. Men når det står hans blod kommer over, da er det noe som skjer. Og jeg håper du skjønner hva jeg legger i det. Det er noe som skjer i den fysiske verden. Ja. Vet du, når mennesker gjør ugjerninger, så sender de egentlig vanskeligheter over livet sitt. Den dagen du er ulydig, så kan det være at du mister salvelse. Tenk deg Saul. Han offret av egenvilje. Enda han fikk beskjed, du må ikke offre, det er ikke din jobb, du er konge. Derfor skal du ikke ta i bruk den biten. Du skal ikke gjøre deg til prest. For det er det andre som skal gjøre. Det er en jobb andre skal gjøre. Men så visste Saul det, at hvis det bare røyken av alteret steg opp, da ble det en ærbarhet i Israel. For alle som ser alteret, står i flamme og ryker, de får en viss ærbødighet for Gud, for det er egentlig et varsel. Nå taler jeg med Gud. Nå sender jeg mitt budskap til Gud. Ja. Og da er det akkurat så, oi, oi. Da stiller seg og alle sammen ser. Og tenker, hva skjer nå? Hva kommer Herren til å si? Ja. Men så kom det en gammel mann opp dalen og kjente lukta.
Av grillmat. Ikke grillstad noe. Men grillmat. Han hadde offret til Herren. Og profeten hadde sagt, du skal bli til jeg kommer og offrer. Så skal jeg si deg hva du skal gjøre. Altså, han var faktisk et par timer for tidlig ut, denne mannen. Og mistet hele kongedømmet. På grunn av at han tok dette der i egne hender. Altså, han ble en ambisiøs kar. Hoffmodig. Fordi han ville rive til seg folkets generøsitet og oppmerksomhet. Uten å være kallet av Gud til det. Ja. Og vet du, der står kristenheten og faller i dag. Mennesker griper tak i Guds ord og forsøker å få det til å fungere efter sine prinsipper. Og ikke etter hans prinsipper. Ja. Og så da, når folket da, og vet du, hvis du får en virkelig frimodig evangelist, eller profet, eller apostel, eller en sånn kar med tyngde, som sa, jeg tror på Gud, og så videre, ikke sant? Ja, og folk, ja, han tror på Gud. Ja, da må vi høre. Og så kommer det personlige uttalelser som ikke har noe med Gud å gjøre. Jo, de kan sitte i skriftstedet fra Bibelen, men det behøver ikke å bety at det skriftstedet gjaldt dem. Det gjaldt en sak som du kunne bli inspirert til og bli hjulpet av når det trengs en gang. Men ikke for egen ambisiøs aktivitet og virksomhet. Og dermed så ramlet korthuset sammen. Og Saul sto der, og Samuel han skjentes på ham. Under folket, vet du. Og akkurat som Saul sa, Samuel ikke så høyt. Jeg vet jeg var ulydig. Men hva skulle jeg gjøre da? Folket holdt på å dra sin vei. Og så sa han det. Lydhørhet, hørsomhet, er bedre enn noe offer. Lytt til Herren. Altså, forsøk ikke å gjøre masse ting. Men den ene tingen, hvis Herren kaller på deg til å gjøre det, gjør den liten. Men ikke prøv å late som han taler til deg. Det er en av de store kløftene i den religiøse aktivitet. Menneskene har lagt opp fantastiske ting. Ja. Og det ser så lukrativt og så godt ut. Ja. Men etter en stund så viser det seg det at de har gått i motvind så lenge at til og med disse kjempene tørker ut og er ikke i stand til å fortsette kampen. Og det eneste nødløsningen de da bruker, det er at Herren har sagt noe annet til dem. Altså de snur på flisa. Og så melder de seg inn i andre system eller gir opp. Ja. Ser du for deg Ezekiel som gir opp? Jeremias, Esaias, Paulus, Peter. At de gir opp. Nei, det går ikke. Det nøtter ikke. Jeg gir meg. Ja, disse her, de opplevde Herren, og så gikk de på det de hadde fått til sin dødsdag. Ja. De ga ikke opp. Fordi de følte Herren hadde talt og gitt dem dette. Derfor kunne de fortsette. Ok, så deres blod av din hånd ligger ikke på det evige livs avgjørelse. Det håper jeg du forstår. For jeg nevnte for noen år siden, jeg tror jeg nevnte i formiddag, men jeg gikk ikke i detaljer, og det var utifra Daniel, profeten Daniel kapittel 12. Jeg skal ta og lese opp det lille skriftstedet der, sånn at jeg siterer det riktig. Daniel, kapittel 12, og det er de første versene, så står det der. På den tid, altså det er i vers, det er jo siste del av vers 1. På den tid skal alle de av ditt folk bli frelst, som finnes oppskrevet i boken. Altså,
Det er i bok. Og hvordan boka ser ut, det kan du nå bare tenke deg. Hadde du levd på Abrahams tid, så hadde du sett for deg en pergamentrull. Har du kommet til det 14. århundre, så ser du for deg boktrykkerkunsten til en Gutenberg, ikke hva den heter? Ja. Og kommer du inn i 1995, så ser du for deg en harddisk. Ja. Og går du inn i 2015, så er det gigabyte med minnepenner som har alt lagret. Og bare bittesmå sånne småpistra. Ja. Det er så små kort at du nesten må bruke forstørrelsesglass for å se dem. Ja. Og de har så mye lagret, oppskrevet. Ja. De som finnes oppskrevet i boken. Ok, nok om det. Og de mange som sover i jordens munn skal våkne opp, somme til evig liv, og somme til skam og evig avsky. Altså, dette er jo da ett vers, hvor det ser ut som at disse her står opp samtidig. Det er akkurat som jeg sier, nå kan ha Grace reise seg, og så kan ha Nelly reise seg, og de reiser seg sånn samtidig, for jeg spør dem om å reise seg. Når du leser det skriftstedet her, så kan du ikke se på det som er et skriftsted hvor tingene skal skje på 5 minutter. For dette skriftstedet her, det har med den første og den andre oppstandelse å gjøre. Og den første oppstandelse, den skjer minimum 1000 år før den andre oppstandelse skjer. Så dette verset her, det går langt, det strekker seg langt i tid utover det menneskene tenker med sin hjerne. Ja. Noen skal stå opp til evig liv. Halleluja! Ja. Stå opp til evig liv. Og somme til skam og evig avsky. Ja. Og da kan du slå opp i Åpenbaringen 20 vers 6. Som da egentlig er med og lager den separasjonen som jeg tenker på i logikken. For her er det at du finner, for her står det, salig og hellig er den som har del i den første oppstandelse. Ja. Den første oppstandelse er det vakreste som skjer, som finnes. Ja. For det står der, over dem har den andre død ingen makt. Ja. Og hva er den andre død? Jo, den andre død er representert ved ildsjøen. Ja. Den første død, det er din naturlige død. Det er når sjelen din skilles ifra kroppen din. Og du er lagt i graven. Drukner du, så forlater sjelen. Kan ikke leve i et sånt legeme som har druknet, og så videre. Så dermed, så går sjelen til sitt sted som Herren. Han har laget et ventested, som vi kan kalle paradiset. Ja. Og sjelen din, den kan ikke jobbe på sin frelse noe mer. Altså den staden du dør i, det er den staden du kommer til å ha. Det er der vi blir dømt utifra. Hva har vi gjort med livet vårt når vi hadde muligheten? Den dagen vi oppgir ånden, om vi er 50, 80, eller 90 eller 100 år, det avgjøres ved vår død. Da har vi muligheten til å fargekartet, livet, sjelen din, med det som Herren har inspirert deg til å gjøre. Det er derfor at vi hele tiden skal være levende og opptatt, levende tenkt på at Gud skal inspirere vårt liv. Og husk på det, om du nå ikke blir inspirert og gjør spesielle ting på en uke, eller en dag, eller en måned, så er det jo ikke en forferdelse. For det er jo Gud som skal inspirere deg. Du klarer ikke å inspirere deg selv. Altså, du skal ikke anmase deg til gjerninger som om Gud taler til deg. Du kan gjøre masse gjerninger som er det naturlige.
Ja, og du kan gi Gud ære for livet ditt. Og gjøre masse gjerninger. Men du må ikke gå rundt og si, dette var det Herren inspirerte meg til å gjøre. Og så var det ikke det. Det var bare du som fant på. Og det er ikke noe galt å finne på ting. Men det er bare det at du må ikke blande Herren inn, så sier Herren inn i disse gjøremål. Ja, for da gjør du ikke Gud rett. Gud har gitt deg livet. Og massevis av år og dager og uker gjør du andre ting som ikke nødvendigvis er åndelig. Ja. Men innstillingen din er alltid åndelig for det. Og så regner du ikke med at Herren skal gi deg lønn for det du ikke har gjort. Det får du ikke på arbeidsplassen heller. Det får du lønn for det du gjør. Og som du blir satt til å gjøre. Ja. Ok. Det er en annen side da. Så den første død, da skiller sjelen din fra kroppen. Men ånden som lever i sjelen, er fortsatt i live i din sjel. Legeme, det kastes nå bort. Det er verdiløst. Det er ikke verdt noe lenger. Men sjelen din, som har livsånden fra Gud i seg, er like fullt verdifull som før. Og dersom du da kommer opp i den første oppstandelse, alle sammen skal opp i en oppstandelse, om det er den første eller den andre. Altså, en verslig person som er anti-Gud, ateist, han sier, ja, nå dør jeg, takk og farvel til Gud og alt. Og så i det øyeblikket han utslukker ånden ifra dette livet her, så får han plutselig så kjenner han at han vandrer. Og så er det ikke over. Så blir det den største skrekken en ugudelig får. Det at, hei, jeg trodde det var over nå. Og så er det ikke over. For alle skal stå for Guds, for Kristi domstol. Det er ingen som kommer utom den. Og da skal det bli en lønn og gjengjeldelse efter gjerninger. Og så kommer vi da til logikken her. Skal kreve hans blod av din hånd. Betyr det, oi, da kommer jeg ikke opp i den første oppstandelse. Hvis du sier det, da har du egentlig ikke forstått Guds ords tankegang og logikk. For den første oppstandelse, det er faktisk Guds nådeverk over livet ditt. Ja. Og vet du, til dags dato, så er det bare én person som har vært helt fullkommen i alle ting. Og det er den Herre Jesus Kristus. Han var fullkommen ifra vuggen til graven. Han gjorde ingen feil, fordi han ventet alltid på sin far. Derfor så sier Jesus det, jeg kan intet gjøre uten at min fader viser meg det. Og vet du, det skulle være så enkelt for alle oss alle sammen. Vi kunne jo bli så like Jesus, at vi ventet på faderens instruksjon. I stedet så maler vi, og så klatter vi, og så lager vi alle mulige, for det skal synes at vi er troende. Og så skal vi gjøre ting som vi ikke ber oss om en gang. Fordi at det skal synes som om at vi er veldig aktive for Gud. Og det er helt unødvendig. Det er rett og slett forkastelig. Ja. Så derfor, det hjelper ikke om du snakker om Abraham. Han løg han også. Isak løg han også. Ja, han var med i løgalaget. Ja. Ja, Moses. Ja. Herren sa, jeg kan ikke bruke deg mer. Jeg tar deg hjem. Du har ikke forstått at du må være tro i ett og alt. Og sånn tok, og David, tenk bare på han, Bathsheba, altså, hvorfor har alle disse perfekte menneskene huller i statistikken? Det er for at Gud vil vise at det finnes ikke en som er rettferdig. Det er ikke en som er helt fullgod. Nei. Men, om de ikke er helt fullgod, så kan jeg bruke dem på områder. David sa det, jeg vil bygge Herren et tempel. Og så sier Herren, det er en fin tanke, men du skal ikke gjøre det.
for du har utøst for mye blod. Jeg skal la din sønn få bygge det. Da sa David, takk og lov! Da skal jeg ordne alt gull og sølv, sånn at min sønn kan få bygge det. Ingen ærgjerrighet, ingen ambisjoner, ikke noe sjalusi. Rett og slett takknemlighet. Gud har sagt, jeg skal ikke bygge tempelet. Ja, for noen så har de sagt, det er jo helt nedslående. Hvis du har den tanken, da skulle du absolutt ha fått å gjort det. Ja, det er jo å si, sånn bør det være. Ja, og så får du folk som klapper og sier, ja, kom an, broder. Ja, men når Herren sier, ikke, da trekker du deg skyndsomt tilbake, så sier du, Herre, du har alltid rett. Så når Herren skal kreve, ja, tenk hva David gjorde. Vi sier ofte det, ja, det var dere med Bathsheba. Men hva gjorde han med Uria? Han rett og slett sendte et brev og sa det, sørg for at Uria blir drept. Jeg vil ikke at han skal drepes med min hånd, men jeg vil at fienden skal få tak på han og så ta livet av han. Sånn at det ser ut som om det er andre som har gjort det, og så går jeg fri. Og en dag så kom en profet på besøk til David og sa han det, David, jeg har en liten historie å fortelle deg. Og så forteller han historien om den rike mannen som hadde en horde med lam, og så en fattig mann som hadde bare ett lam. Og når det skulle lyses til fest, så tok den fattige mannen sitt lam, og så offret de det og brukte det til festen. Og når David hørte det, da ble han sinnet, da ble han rasende, og så sa han, den mannen, sa han, han er døds. Og så sier profeten, ja, du er den mannen. For du sørget for at Bathsheba ble en enke ved fiendens hånd. Men ved å gjøre dette, har du skadet ditt rykte og ditt renommé og din pålitelighet. Og David kastet seg langflat og sa, Herre, jeg er skyldig. Han var oppdaget, men han ga seg endelig over. Og så sier Herren til henne, fordi at du omvender deg, så skal du heller ikke dø. Men hans blod, det kommer til å bli et merke på livet ditt for eftertiden. Så når Herren rekner ut lønna, og så står han og ser på en David, som var den flotte kongen, og så, ah, så har vi Bathsheba da. Og så har vi en Uria. David, det blir nok ikke lønn for den biten der. For dette her, det blir et minus i regnskapet. Men det betyr ikke at den går fortapt. Men det betyr at han får en ripe i lakken. Krever hans blod av din hånd, kan vi oversette til en ripe i lakken. Og så kan du jo lage bulken så stor du vil da, for din egen del. Var det havari på bilen, eller var det bare en ripe i lakken? Ja. Jeg prøver ikke å gjøre synden stor eller liten, men jeg prøver også å vekke til livet i oss, sånn at vi skjønner hva som foregår. For det er klart, Herren, han trenger tjenere. Han trenger vektere. Vi kan jo si, Herren har god råd, og han behøver ikke vektere. Ja. Nei, altså, han trenger ikke vektere som ikke er lydige. Det er helt sant. Men, når han la ut det store skjemaet for all verdens fødsler, ifra Adam og til den siste som skal fødes i tusenårsriket, så la han, for alle disse her, lever for Gud i hans ånd. De lever ikke og holder på oppe i universet en plass. Men i Guds tanke så lever de. Og han har lagt inn tjenere i rette strategiske tider. Sånn at denne verden ikke skal stå uten vektere og advarsler i den tid som de lever i.
Om du så kaller det den mørke tidsalder, lyse tidsalder, før Gammeltestamentet, Nytestamentet eller tusenårsriket. Uansett hvilken tid, så har Herren satt strategiske små lapper, samer, på kartet. Ja. For at når tiden er moden og det trengs å vekkes opp, så skal det finnes en han kan åpenbare seg for. Ja. For det er tydelig, venner, at menneskene uten Guds åpenbarelse, så går det tilbake til verslighet. Det kan være så brennende og fint alt sammen til folket. De fryder seg i Herren. Men uten åpenbarelse, så blir folket tøylesløs. Strekker de det gummistrekket, samvittigheten, den trekkes hit og dit, inntil at strekket sprikker. Og så er det ikke noe samvittighet. Og så kan folk gjøre akkurat hva de vil. Og det er da Herren må komme og gjøre en skifting. Og si, nå er det nok. Nå stenger jeg porten. Han sa til Noah, nå sender jeg vannet. Han sa til Lot, nå sender jeg ild. Og en dag så sier han det, nå er det nok. Nå sender jeg bud på bruden. For nå er tiden for å dra hjem. Ja. Og så sender jeg uroen over denne verden. Den store trengsel. Og alle disse. Men alt dette er nøye utmålt. Gud har sendt i rette tid. Og da kan du se på deg selv i dag. Og tenk på det livet du lever for han. Jeg må si, vær ikke for overivrig for å få gjort for mye. Og da mener jeg ikke at du skal være lat. Men jeg sier, trekk Herren inn i konversasjonen din. Mer og mer. Hele tiden. Slik at når tiden for deg er å reagere, så har du sånn dialog med han, at du skjønner at det er han som taler. Og så behøver du ikke bruke et helt liv på å finne ut om det er Gud som taler eller ei. Ja. Derfor så øves vi opp fra barns ben, ungdom, inn i voksen alder, modenhet og inn i en fasthet som gjør at nå vet vi når han taler. Og disse her i kapittel 33, det er mennesker som ikke har noen unnskyldning, for Herren velger seg ut vektere, og så taler han til dem. Og når han har talt, så vet han hva de skal si. Og hvis han da unnlater å si det, ja, så behøver de ikke å gå rundt med en såkalt skyldfølelse. Jeg gjør ikke nok for Gud. For da har de faktisk sagt til Gud, jeg vil ikke gjøre det du ber meg om. Og det er en annen type skyld. Og den kommer i ettertid. Ja. Derfor så kommer Herren til oss på den måten. Og når han drar deg, så derfor, når du da blir dratt frem, hvilken oppstandelse tror du Moses kommer i? Tror du det er første eller andre oppstandelse? David, Samuel, profetene, de kommer alle opp i den første oppstandelse. Og salige og hellige er de som kommer opp i den første oppstandelse. For dem har den andre død ingen makt. Ja. Men at det kan komme frem folk som kommer til å få ripa i lakken, det kan du være sikker på. Men det betyr ikke at de kommer til å se ut som at de er ripa i hele lakken. Ikke sant? Vet du, hvis du har en blankpolert, fin, nylakkert bil, så er ei ripe nok til å bli veldig irritert. Men hvis hele bilen ser ut som et Europakart, ikke sant? Da bryr du deg. Nei, altså, det er gammel bil. Jeg bryr meg ikke noe mye om det. Jeg riper her og nå, da, det er ikke så farlig. Ikke sant? Da, og sånn kan det gå med oss menneskene. Altså, vi lever vårt liv i åndelig logikk, såpass skjødesløs, at om det kommer ripe i lakken nå eller da, det får noe bare stå til. Og så vil Herren egentlig at vi skal være så ærbødige og så dø i oss selv, at vi skal ønske at vi fikk ny lakkering. Og holde det så rent det bladet som overhodet mulig. Og selv om det da blir en stripe eller en ripe, så er hoveduttrykket
Og det overall-synet, det er så å si perfekt. Og derfor så må du lese 1. Korinterbrev 3, 11-15. Og det er det siste jeg skal lese her i kveld. 1. Korinterbrev, kapittel 3. For jeg føler at det er faktisk de rettferdiges striper i lakken. Ja. Dersom at de ikke lever sånn som Herren vil. Så sier Paulus da, vi er Guds medarbeidere. Dere er Guds akerland. Dere er Guds bygning. Og efter den Guds nåde som er meg gitt, har jeg lagt grunnvollen som en vis byggmester, og en annen bygger videre. Men enhver ser til hvordan han bygger videre. Altså, frem til og med vers 10, så har vi et utgangspunkt. Og alle sammen her, så står vi faktisk likt i det utgangspunktet. Når vi får Kristus åpenbart, da er det spørsmålet, hvordan vil vi vandre nå videre? Fra nå av så kan veien stakes ut og bli rett så god. Ja. Og vi er faktisk selv med på å lage veien god, eller er med å ødelegge den. Det er vår egen vurdering. For ingen kan legge en annen grunnvoll enn den som er lagt, og det er Jesus Kristus. Han er jo fundamentet. Altså, han var jo den perfekte Guds sønn. Ja. Han gjorde ingen feil. Så derfor så har vi en retningsgiver som er helt perfekt. Ja. Men om noen på denne grunnvollen bygger videre, og så bygger en dame gull, sølv, kostelige stener. Det betyr, gjør gjerninger som er Jesus Kristus lik, fordi du venter på Faderen. Jeg kan intet gjøre uten at Faderen viser meg det. Det er logikken bak Jesu gjerninger. Men så kan du også bygge på tre, høy og strå. Ja. Og det er brennbare produkter. Ja. Det er sånn at når jeg sier, ja, Gud sa til meg. Men han sa ikke noe til deg. Det er bare at du følte at du måtte ha en sånn liten retorikk for at folk skulle tro at du hadde litt med Gud å gjøre. Ja. Og så sier du noe som Gud sa, men det var faktisk bare teatralsk. Det hadde ikke noe med virkeligheten å gjøre, for Gud sa ikke. Du prøvde bare å gjøre deg til en tjener, noe du ikke var i sigende stund. Det behøver ikke bety at du ikke er en tjener i utgangspunktet, men nå holder du på å lage en ripe i lakken. Og nå holder du på å komme litt blod over på ditt hode, fordi du nå leker med den åndelige lov. Og det er livsfarlig å leke med den åndelige loven. Det tar ikke det evige livet ifra deg, men det, jeg på å si, det er som en genser, når du har begynt å få tak i den løse tråden, så rakner hele genseren til slutt. Du bare tvinner og tvinner og tvinner, til slutt så har du bare halsen igjen. Det er ikke mye å beskytte seg med. Du har gått din egen vei. Da skal enhvers verk bli åpenbart, for dagen skal vise det. Her kommer dagen, da ripa i lakken skal stå frem. For den åpenbares med ild, og hvordan enhvers verk er, det skal ilden prøve. Ja. Og hva slags ild er det? Det er jo ikke fyrstykka, det er ikke grillen din ute på verandaen. Denne ilden er Guds allseende øye, som kjenner alle inspirasjonsbiter som han har gitt deg. Ja. Og det alt det han har inspirert deg til, ja. Når ilden prøver det, og du har gjort det, da stråler det frem. Da blir disse gjerningene krystallisert, og så kommer de frem som det edle gull. Kjem til å lyse av de gjerningene. Dem du har gjort salvet av Gud. Vet du noe? Du venter bare at ilden skal komme,
For det var som en brannmann sa det. Jeg vet jeg salvet til å gjøre det her. Og hvis ikke dette her skjer, så kan de sende en lastebil etter meg og rope falsk profet. Det er i hvert fall en som har litt peiling på at Herren har inspirert den. Ja. Og altså, jeg mener ikke at vi skal gå rundt og si det. Bare send en lastebil etter meg. Altså, vi behøver ikke å være spydig. Ja. Og friste tilværelsene for mye. For husk det. Vi er også kjød, vi er ikke bare ånd. Og vi har lett for å trå over terskler som ikke er gode. Så det er veldig viktig å holde seg ydmyk. Men i gitte anledninger så var det at disse profetene, de sa, jeg skal vise dere hvem Gud, hvem som er på Guds side. Ja. Og de var på Guds side. Ja. Men i visse tilfeller så arresterte Gud dem fordi at de ville bevise at de var av Gud. Vet du, Herren, han ønsker ikke at du skal prøve å bevise at Gud er med deg. Det, vet du, det er hans oppgave det. Det er han som skal vise at han er med deg. Du kan la dette ligge. Legg det bak deg. Og si, Herre, om jeg forblir en nulltjener resten av livet, så er jeg takknemlig, for du har gitt meg evig liv. Men noen mennesker er sykelig ute etter posisjoner. Ja. Og for å vise folket at her er gutten som tjener Gud. Ja. Og det er faktisk helt unødvendig. For er du gutten som tjener Gud? Så vil Herren si det. Dette er gutten min. Ja. Og han behøver ikke si det til Per og Nola. Han sier det til Lucifer. Ja. Og da er seieren vunnet. Og Lucifer får beskjed om å holde fingrene av fatet, for dette er gutten min. Da kan du vandre trygt på veien. Takk og lov. Jeg håper Herren sier det om livet mitt også. Herre, ja, at du sier til Lucifer at jeg er gutten din. Ja. Ja. For dagen skal åpenbares med ild, og enhvers verk skal prøves med ild. Og hvis verket som en har bygget står seg, ja. Og vet du, når det står det verket du har bygget, da er det ikke at du driver og sliter med sag og hakke og spiker og materialer og styre, for nå skal du bygge og bygge og bygge. Nei, det er Herren som bygger dette. Det er han som bygger dette verket. Det er du som lar deg inspirere til å bli brukt av en. Og dersom bygget da står seg, fordi du har fulgt åpenbaringen, da står det, da skal han få lønn. Da blir det ikke noe store, stygge ripa i lakken. Det blir ikke mye blod som kreves av din hånd, for du var lydig i det han ba deg om å gjøre. Det er derfor, vet du nå, folk kan si, Rolf, det er kjedelig å høre på dere Jehova-vidne-greiene nede i Nidarøhallen. Men vet du, for meg, så er det noe av det edleste øyeblikkene. Det er oppdaget at Guds ånd talte og var så tydelig, og at den hadde bruk for deg til å dra ned og redde en fattig sjel som holdt på å bli oppspist av Jehovas vidne. Ja. Vet du, når du sto der etterpå og tenkte over hva som har skjedd, ja, du kunne ha vært ulydig og kjørt rett frem, fått den ripa i lakken. Ikke sant? For en sjel har nesten holdt på å forgå nede i blant ulvene. Der nede. I stedet så fikk du nåde til å få så klart og tydelig budskap at du kunne gå og være et sendebud i hans sted. Jeg ser det. Det er enormt. Og derfor så kommer disse bildene så levende frem. Ja. Men så står det, men dersom verket brenner opp, fordi det var selvmotivert, det var egoistisk. Det hadde ikke Guds ånds inspirasjon og innflytelse over seg. Det hadde din ambisjon. Du ønsket å gjøre deg kjent som en såkalt troende. Noe du egentlig ikke var. For du utnyttet situasjonen til egen fordel. Dermed så sier Herren, det du gjorde der, det blir det ikke noe lønn for. Her blir det strek i regningen. Denne blir ikke ført på din konto.
Det er en tapskonto. Ja. Og så sier han til slutt, men hvis verket, ikke bare den ene tingen, men hvis verket brenner opp, altså alt det du gjør har egentlig vært ambisiøst. Det har ikke hatt snittet av guddommelig inspirasjon. Det har ikke hatt det som vekket den tilliten som Gud ønsket. Så sier han, da skal også verket brenne opp. Men så sier han, men du selv skal bli frelst, dog som gjennom ild. Altså her sier han, om det er så mye ripa i lakken da, for å holde meg til den nye gamle bilen da, at det faktisk, det ser ikke ut som noe annet enn stripa hele greia. Men det er fortsatt en bil. Det er fortsatt en motor. Ja. Det er fortsatt liv inn. Men det er ikke akkurat noen representant for det edle, fine, vidunderlige Guds rike. Men Herren har sagt, så la din nåde gå for rett. Det du gjorde var egentlig et sørgelig kapittel. Du forsøkte å være med. Uten å være med. Ja. Så derfor. Men du var ikke så utspekulert at du sørget for fortapelse rundt deg på det nivået at det er bare den andre oppstandelse igjen. For her i dette kapittel, kapittel 3, vers 9-17, her kommer alle opp i den første oppstandelse. Men det står altså, i den første oppstandelse så kan et menneske bli ribbet for lønn. Og hva er lønn da? Er det 1000 dollar? Er det 100 millioner dollar? Hva er lønn i himmelen? Lønn, det er faktisk oppdrag på grunn av troverdighet i det livet som du levde. Du viste troverdighet i det livet når du hadde alle mulige sjanser til å bruke og utnyttet systemet, så brukte du det ikke. Du ventet, du lot Herren, du sa, Herren tar, Herren gir, Herrens navn være lovet. Og jo mer overgitt du er der, til større skinner livet i det rike som kommer. For han sa, jeg sa Jesus, jeg skal sette dere inn som prester og tjenere og dommere. Dere skal dømme englene. Ja. Og det blir jo ikke en, det setter jo ikke en med 1000 ripa i latten, i lakken og dømme engler. Skjønner jeg? For det var mer enn nok på å holde stien ren. Ja. Men disse da, som handlet som Abraham, Isak, Moses, Jakob, David, Samson, Jefta, Barak og så videre og så videre. Disse som sto og vågde sitt hele liv for den sannheten. Selv om de gikk under på visse ting, ja, så hadde de fortsatt vitnesbyrdets ånd i seg. Og Herren gav dem tilbake en verdighet. Og så sa han det. Deg, sa han, du skal få lov til å råde over 5 byer. Og så sier han til en annen, og du skal få råde over 10 byer. Ja. Og du som har ledet de mange til rettferdighet, du skal få skinne som himmelvelvingen i det rike som kommer. Daniel 12. Ja. Og der har du faktisk, nå kan du si, men da er det hvertfall ingen sjans for meg, kan du si noe sånt. Men venner, det er ikke det store, og det pompøse, som viser seg å være det som Herren bruker mest. Men det er det som er lite å ringe i menneskers øyne. Det utvalgte Gud seg, for å gjøre det vise til skamme. Ja. Så venner, så hvis du føler deg som ingenting, ja, da vil jeg si, da har du en supersjans til å leve det livet som Herren lengter etter å se i sine barn. Og utifra det, så får du advarselen. Det 33. kapittel er i hovedsak tjenerens inspirasjon
og hvordan han skal reagere på inspirasjonen når den kommer. Ja. Du som blir sendt av Gud. Da skal jeg gi meg i kveld. Jeg tror jeg har sagt nok. Tida går jo ifra oss bestandig. Men vi er takknemlige for anledningen til å fryde oss i sammen. Og tenk på det. Dette tredje kapittel, det hører i sammen med dem som står opp i Daniel 12. Noen skal skinne og stråle som himmelvelvingen og få evig liv av Gud. Ja. Men dette evige livet, det kommer til å bli utdelt. Altså sammen med det evige liv, så blir det utdelt en rettferdighetslønn utifra deg som Gud inspirerte. Og det andre som du prøvde å gjøre, og prøvde å overtale folk til å si du er inspirert, det høster ikke noe. Det blir ikke noe lønn av det. Så derfor så er det veldig enkelt. Prøv ikke å sole deg i en slags selvros, men vær ydmyk for Gud. Så skal han salve deg, inspirere deg, og gjør deg overbevist om det du skal fullføre. Og det er det han vil gi deg lønn for. Hellige Far, så takker vi deg i kveld for din vidunderlige nåde. Takk for at du kommer over våre liv, advarer oss, sender oss, Herre, disse varslene, som ikke er onde, ikke ille, de er ikke farlige, de er faktisk trøstende. For du lærer oss at vi ikke skal vandre på skyldfølelse, men vi skal vandre på et så, sier Herren. Og dette så, sier Herren, skal ikke være noe vagt, noe som vi tenkte at Gud mente han sa til oss. Men det skal være virkelig det han inspirerte. Og du skal gjøre oss helt sikre i vandringen, Herre, på at det vi gjør, det har du fullt ut fortalt oss og åpenbart for oss. Hjelp oss i denne kveld, så vi er sånne redskap. Som hører din røst og gjør etter den. Det er min bønn i den Herre Jesu Kristi navn. Amen. Amen. God bless you all. Frise Gud. Ja, amen.